God morgen, god morgen, alle sammen. Og i dag er det, jeg vet ikke hvilken dato er i dag, det er nå, 6. desember, tror jeg. Og det har vært andre advent den helgen her. Tenk at det er andre advent, wow. Det er bare to små, eller tre uker til jul nå. Man kan si tre uker, men nå er det tilbake til en ny episode med adventstid. Vi skal åpne adventskalenderen her. Skal vi se hva vi får i dag. Åh, i dag er det dag 20, og jeg fikk en sjokoladeiskrem. Hva søren, men det er jo så kaldt. Det snør ute, folkens, det snør ute, faktisk. Åh, tenk det. Åh, så deilig, se her. Åh, solen har ikke stått opp enda, det er så mørkt. Åh, men det er snø ute, se på det her. Åh, wow. Åh, jeg gleder meg til å gå ut og leke i snøen. Men først, det er veldig, veldig, veldig kaldt her inne. Jeg har ikke skrudd på noe peis eller noe sånt, for jeg har ikke noe ovn. Så jeg må lage meg en kopp varm kakao. Skal vi se, har vi noe? Der ja, der har vi en kopp. Og så skal vi se i kjøleskapet, der har vi noen ingredienser til å lage det. Skal vi se en kopp her, så putter vi litt melk inn i. Litt marshmallows, det må til når man skal ha sjokolademelk, vet du, der! Og nå har vi en sjokolademelk, da må vi varme den i ovnen. For det er jo alltid best med varm sjokolademelk, det vet jo alle sammen. Skal vi se når den er ferdig, snart ferdig nå. Det lukter, det lukter sykt godt. Det lukter helt enormt godt. Ok, jeg gleder meg til å drikke den. Men, nei, jeg kan ikke drikke den, for jeg har full hunger. Ok, men da får vi spare den til litt senere. Men nå har jeg lyst til å gå ut og leke litt i snøen. Skal vi se om vi har noen sko. Der har vi sko som jeg tar på meg godt med klær også. Nå ser jeg ut som en julenisse. Emma the Santa Claus. Wow. Ja, skøyter, det må jeg også ha med. Skøyter jeg kan ta med, for dammen her har sikkert fryst inn nå. Ja, se her. Dammen har fryst inn. Så må jeg leke litt med skøytene etterpå også. Det blir stas. Men hvis vi går i hagen her, så har jeg litt grann greier. Der har vi en spade, så vi kan grave opp litt snø. Og så må vi pynte til jul og litt sånne ting. Og så har vi en snømann-ting der, så vi kan lage en snømann. Men først skal vi, så kan vi pynte litt til jul hvis vi setter en sånn der utenpå. En julekrans utenpå der. Og så har vi et reinsdyr her, som er sånn julepynt. Skal vi se om vi kan sette den der. Åh, se på den. Åh, wow. Den var helt sinnssykt fin. Wow, ok. Ok, skal vi ta og så plassere litt grann julelys også da. Hvis vi setter dem her, det ble veldig fint. Det ble veldig, veldig, veldig fint. Ok, hvis vi går over rundt her, sånn. Ok, vi sier at det er nok. Vi har litt grann julelys nå i hvert fall, det er jo kjempefint. Men jeg har også lyst til å lage meg en snømann. Jeg tror at hvis jeg bare spader opp den. Mista jeg. Den her, ja. Jeg trodde jeg mistet den der greia allerede. Men samtidig som vi måker den veiinngangen her, liksom, så får vi også masse snøballer, ikke sant? Som vi da kan bruke til å lage snømann. Skal vi se, hvis vi har, ja, det her bør være nok til å lage en ganske grei snømann. Skal vi se, er det, oi, hva i alle dager? Er det sånn her? Der har vi et snøblokker. Jeg tror vi trenger bare to sånne snøblokker faktisk for å lage en snømann. Men hvor skal vi lage den da? Det er spørsmålet. Vi kan jo sette en her da. En her. Og så setter vi en sånn her på toppen. Se på den! Wow! Den var utrolig fin. Se, den har sånn røyk, sånn pipe. Oi, wow. Ok. Vi tar en skøytetur også, tror jeg. For jeg har ikke stått på skøyter på evigheter. Det blir sinnssykt moro. Se på de. Det er litt vanskelig å gå her nå da, men så. Se hvor fort det går. Jeg må prøve å snu. Ok, det går fint. Oi. Det går sinnssykt fort med de her på. Wow. Så utrolig nice. Ok, ja. Det var moro. Speed makes walking on ice a breeze. Nice. Ja, jeg vet egentlig ikke hvor mye annet det er å gjøre akkurat nå, for jeg har ikke noen å kaste snøballer på. Jeg hadde lyst til å lage en sånn snøball. Jeg har hatt en snøballkrig med noen eller noe. Men det er jo ingen som har stått opp så tidlig, vet du. Jeg står opp veldig tidlig, jeg. Men da har vi i hvert fall pyntet litt her. Kanskje vi skal pynte litt inne også, da. Ettersom det er, oi, kan jeg ikke gå inn? Ok, vent, da må jeg.
Sånn, nå fikk jeg gå inn. Ok, jeg kan gappe meg skjøytene inne. Hallo Emil, det var litt dumt. Jeg må legge frem meg skjøytene her. Men vi må pynte litt her inne også, for det er jo ingenting her. Det er jo ikke pyntet noen ting til jul, bortsett fra den lille her og adventskalenderen. Det her er jo den der advents, hva heter det? Adventsstaken. Men den, det går ikke an å tenne hvert lys, så vi bare sier at vi tenner andre lys i dag. Men egentlig så er alle fem tent. Jeg vet ikke hvorfor det er fem der egentlig. Det er sikkert amerikansk eller noe. Men vi har en skuffe her, eller en kommode, hvor jeg har litt grann julepynt. Der er den, ja! Vi har jo en sånn dekordør. Det er jo derfor man ikke kunne gå inn når vi hadde den der her på. Så den kan vi legge tilbake. Og så kan vi legge inn de tingene her. Og så kan vi pynte litt med de her. Jeg hadde ikke så mye julepynt, men ja, du vet. Sånn går det. Hvis vi setter en jule... Oi, nei, sånn. Der, da har vi en liten julekule der. Det var utrolig fint med så liten snømann inni. Det er litt irriterende med alle de strekene rundt, men jeg vet ikke hvorfor det kommer. Det er litt dumt. Men ok, vi har en candy bowl her. Vi må sette en liten godteriskål her oppe, så vi kan gå og ta litt godteri når vi har lyst til det, for det er jo jul. Hallo, man må få lov til det når det er jul. Og så har vi en candy cane jar. Der, jeg har så lite bordplass, så... går det ikke an å sette den oppå der? Nei, ok, greit. Men da får vi bare sette den her borte. Sånn, litt på skrå, så ser det litt tøffere ut. Bam, se på den! Åh, skal jeg ønske ikke om noe tikk fra den? Ta fra den, mener jeg. Åh, det har vært utrolig morsomt. Men vi har en dekordør her, så hvis vi bare ødelegger den døra her, eller demonterer den, hvis vi skal snakke på ordentlig språk, skal jeg si. Og så setter vi opp en sånn her. Der, vet du, den kan vi gå gjennom, og det er en sånn julekrans på den. Nå ble det veldig mye finere der. Men vi har også et lite juletre her, som jeg pleier å sette utenfor her. Der, ja, se på den. Åh, så utrolig søtt litt juletre. Oi, oi, oi. Oi, jeg satt meg i sofaen, ja. Det var ikke meningen. Jeg vet egentlig ikke hva mer det er å gjøre akkurat i dag, for det er jo liksom ikke jul helt ennå, så vi kan ikke ta inn juletre og sånne ting. Juletre, det tenker jeg vi kan ta inn i neste episode, men... Åh! Det har... Ok, det betyr at jeg kan sette meg her og drikke den. Åh, nei, jeg skal ikke Twitch broadcast. Nei, ok. Sånn. Åh, det betyr at jeg kan drikke den. Åh, det var godt. Åh, det var veldig godt. Åh, hva fikk vi for noe? Jeg tror vi fikk en sånn effekt. Speed 2, ser. Er vi kjemperaske? Åh, vi er kjemperaske. Woho! Åh, så utrolig kult det var. Men ja, da kan vi i hvert fall sette på plass en koppen. Og så, nei, vi må fylle opp litt mer. Vi må dra på julehandel snart. Kanskje det er det vi skal gjøre neste gang. Det er å dra på julehandel og kjøpe inn litt juletrær og sånne ting. Det kan vi gjøre. Men det får bli tredje advent. Jeg vet ikke hva annet vi kan gjøre i dag. Men utrolig morsomt at det begynner å snø endelig. Åh, det var jammen på tide. Det har vært utrolig lenge hvor det ikke har snødd nå. Men ja, jeg håper du likte denne andre adventstid-episoden, og hvis du gjorde det og har lyst til å se mer adventstid, så må du like denne videoen, eller la oss satse på 50 likes på denne her serien her. Det var det utrolig hyggelig for meg. Da vet jeg at dere gleder dere til jul, og så si nede i kommentarfeltet hva dere ønsker dere til jul. Det hadde vært utrolig hyggelig å se hva folk ønsker seg og sånn. Og så hvis dere skal feire en veldig spesiell plass, så må du også skrive det i kommentarfeltet, så får jeg sitte her og være misunnelig, for jeg skal feire hjemme, ja. Men ja, vi snakkes i hvert fall i neste video. Ha det bra, folkens!